Skal du ikke ha på noe utenpå det? Jo. Bare det? Jeg har en skinnfrakke. Nei, du skal ikke ha den utenpå. Å nei, det skal nei. Under. Nei, ja, ja. At vi skal bare ha noe enkelt på oss, ja. Men det, da det. Enklere enn dette blir det vel ikke? Nei, nei, godt. Det fint. Yes. Hvorfor det? Jeg bare, hvorfor det? Det ikke riktig, skjønner du? Skjønner du det? Det noen som har vært på hvorfor det her før? Åh, fire stykker. Så gøy. Det er liksom noen som har vært her flere ganger, og det er jeg veldig glad for. Dere som ikke har vært her før, dere vet antageligvis ikke hva dette går ut på, men det rett og slett sånn at dere snakker i en mikrofon, stiller et spørsmål, og så får dere et slags svar. Så vi snakker litt med dere. Hvis dere ikke stiller noen spørsmål, så blir det ikke noe av noen ting. Og gjett hvem som kommer her, annet enn min kamerat Steinar Sagen! Det en ting skal du vite om meg. Jeg fistbumper ikke. Åja. Oh, jeg 42 år, jeg kan ikke fistbumpe, og det kan strengt tatt ikke du heller. Men dette jeg gjorde jo, dette ville improvisert resten av det også. Det hei, jeg... og sånn, og... Yeah. Fistbumping det synes jeg så skamfullt når man 42. Hvor mange mange som har du fistbumpet? Er det første gang du fistbumper noen? Jeg vet ikke hva det er. Jeg har aldri truffet noen som sier, hey, let's fistbump. Altså, i utlandet. Bonjour, est-ce que vous voulez fistbumper? Le fistbumper. Ja. Nei, jeg gjør det. Akkurat som jeg ikke kommer til å kjøpe meg en veldig flott sportsbil når jeg blir 50, så kommer jeg heller ikke til å fistbumpe. Jeg kommer aldri til å gjøre det. Nei. Så ja. Så det en av de tingene man ikke gjør i din kultur? Ja, jeg en ganske sær type, ja. Og min overbevisning så fistbumper vi ikke. Nei. Jeg kommer også til å lære barna mine til å ikke fistbumpe. Oh, ja. Mm. Men hvis du setter fokus på det, ikke fistbump på unga, så kommer de til å fistbumpe. Ja, nettopp. Jeg burde benytte meg av såkalt omvendt. Og fistbumpe hele tiden, sånn at de ikke fistbumper når det blir hjelp. Ja, for jeg gjør en del litt sånn, yo, sånn for eksempel, og da sier... Åh, shit, jeg blir kvar. Ja, for det... Og når jeg holdt opp med det, var når sønnen min sa, pappa, ikke gjør det. Ja. Og da tenkte jeg, nei, det var dumt. Det skal jeg ikke gjøre. Nei, jeg da gjør jeg ikke, yo, mer. For det er fælt også når du kødder, på en måte. Ja, det er det. Ja. For det er jo ingen andre som gjør yo lenger. Og var det så ille, selv om jeg ikke hadde rumpa til? Ja, let's fist bump, yo! Altså, jeg forbinder det med... Ja, det er det. Da har jeg gjort alt det jeg ikke skal, så da kan vi begynne. Vi her for å ta imot spørsmål som vi skal snakke om, svare på og diskutere. Og da sier vi, det noen som har et spørsmål, og som har lyst til å være først? Her! Hva det du heter for noen ting? Robert heter jeg. Robert er fint. Det skulle jeg klare å huske. Hva det du driver med, Robert? Jeg jobber som webutvikler. Og webutvikler, hva det du utvikler da? Utvikler web. Rett og slett. Ja. Ok, så du lager en tråd til som ingen har sett før? Stemmer. Ok, hva det du lurer på? Det faktisk et internettrelatert spørsmål. Ja, det vi veldig glad i. Endelig. Ja. Nå jeg klar. Ja. Jeg handler en del på nettet. Jeg veldig fan av det. Hva sa du nå hadde? Ja, jeg handler en del på nettet. Ja, handler. Og ofte så det sånn at man legger ting i handlekurven. Ja. Men hvorfor heter det ikke å legge ting i handlenettet i disse miljøbevisste tider? Det gøy. Det hadde vært så mye bedre. Ja, for med handlekurv, altså hvorfor er handlenett noe mer miljøvennlig enn handlekurv? Ja, en kanskje... En kurv bruker man jo om og om igjen. Kanskje legge i plastposen hadde vært bedre hvis det var det, jeg vet ikke. Ja, på en måte hadde det. Ja. Men jeg liker veldig godt sånne, altså de ikonene for forskjellige ting på dataen og på internett og sånn, sånn som det handlekurv, det er jo ikke en ekte handlekurv, ikke sant? Det er jo bare... Er det ikke det? Nei, det er jo på en måte en... Men det må jo være noen som skal sende det til, ja, det, og da... Vil du se handlekurven din? Ja, det vil jeg se, og så klikker man, og så får man se hva som i handlekurven. Ja. Men det jeg synes det gøyeste når man skal lagre ting, så trykker man på en diskett, en 3,5-toms diskett. Oh, ja. Men det er jo sikkert, det er mange her som ikke har aldri sett en diskett engang. Jeg skal trykke på den firkant, som en rar firkant oppe i venstre hjørne, så skal man trykke på den for å lagre.
du vet ju väl, du har ju varit igenom alla, alltså du har varit igenom floppy disks och allt. Jag har varit igenom floppy disk och ja. Det som vi kallade för kex på kex. Oh, ja. Ja. Kex, har du kex eller har du lefse sa vi? Ja. Skjønner du? Ja. Altså du begynte floppy disks eller blitz. Fem och en kvart. Floppy disks sa jag nog, det var helt fel. Varsågod. Floppy disks. Kom vidare på den du. Nej, jag är enig med dig. Jeg er enig med dig. Jeg synes det det litt kjedelig av nettbutikken og at alle skal ha, vil du se handelkurven, det burde vært se i nettet, se i påsen, altså det burde vært forskjellige ting, det helt enig. Påsen reagerer jeg også på. Ja. Se i påsen. Ja, men det liksom se i, for påsen ofte et sånt ord for en sønn, for eksempel, en liten sønn. Hva det det? For meg det, har det bare med balalaika å gjøre. Hæ? Nej. Balalaika? Ja, för att det sa jag liksom att jag skulle slippa si ballene och göra. Så påsan. Påsan. Rognpåsan. Rognpåsan sa vi på min dialekt förr. Det är vi är från samma kultur. Vi är vita män bägge två. Inte från samma kultur. Och du jag kallar sönnen min för påsan. Och du kallar det är bra vi inte på något sätt är i samma omgångskrets till vanligt. Nei, jeg tror vi ikke kommer over og spiser middag. Ja, så skal jeg... Kom og se på påsen. Nei, det vil jeg ikke. Dette har du ikke bestilt time til, så jeg ser ikke på påsen i dag. Jeg har fått hår på påsen. Nei, har han det? Påsen har fått hår. Nei, har han fått Mitchell? Jeg ser mye på skolen. Påsen har fått fjoner. Ja. Ja, ja da var vi langt ut på landet. Var det jeg er enig i at det burde være forskjellige ting, kurv. Pose. Pose. Ja, og nett. Men det jo miljø, altså det at man det sånne, masse sånne av, på Vestland, altså den val som er der, altså spretter opp val, så er det masse poser inne i valen. Er det det? Ja, masse plast. Og plast, er, ja. Masse plast overalt, plast i hav og mikroplast og all den dritten her. Ja, altså, tenk, nå må vi skjerpe oss som rasen, nå må vi ta oss sammen. Men jeg kan liksom ikke huske at jeg står ned på brygga med masse poser og kaster ut i havet. Jeg skjønner ikke, hvem er som kaster poser i havet? Vi gjorde det før. Å ja. Ja. Så når vi... Ja, så Torgersen-familien. Ja, det er alle på... Jeg gleder meg sånn til lørdag, pappa. Da er det poser, vi kan se poser på havet. Ja, sammen med alle posene i hele bygda. Og sammen med alle flaskene som vi kan knuse underveis. Vi dro hjem fra hytta, så tok vi... Kan ikke jeg få knuse flaskene, pappa? Så gikk vi utover båten. Kuff, kuff, kuff. Pung, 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 pung. Båten i den. Så gikk vi... Kling! Der røk den. Og så må jeg hen igjen. Kling! Der var det den som sprakk. Og dette ute i havet, ikke sant? Ja, ja. Knuser. Og så var det påsene, da, sa mor. Ja. Kaster den ute i... Men da var det papirposer, da. Vi hadde jo papirpose før. Riktig, for det papirpose har ikke bøtta, vært noe problem. Bøtta, helt ut bøtta. Bøtte med søppel. Ja. Du husker ikke den tiden? Ikke bøtte med påser. Nei, nei. Mm. Det var gamle dager, da hadde vi bøtte før påsa. Okay. Og så var det etter påsa, så var det nett. Og så fikk du kørv. Kørg. Kørg, ja. Kørg, ja. Kørg, sånn kom det pall. Og nå er det faen meg påsa igjen. Men, var det noen flere spørsmål? Ja, hva er det du heter? Cecilie? Ja. Det var da ikke vanskelig. Og hva jobber du med, Cecilie? Jeg barnehageassistent. Hva det du lurer på da, som barnehageassistent, kanskje? Ja, litt sånn inn i den kategorien, hvertfall. Ja. Hvor skal jeg finne? Ørevoks gult. Ja. Øyekatar gult. Ja. Snør gult. Ja. Og hvis leveren din svikter, så blir du gul. Ja. Så hvorfor ikke gult så kult? Sånn er det tilfeldig. At gult ikke kult? Ja. Men alt det du nevnte der var jo ikke kult. Nei. Jeg merker at det rart at med alle disse gule tingene som kommer fra kroppen, så det rart at Solo satset på den fargen. Ørevoks gult. Snurre, ja. Mm. Gult kult jo... Hvem det som har funnet på at det er det? Det er vel Solo, det. Oh, ja. Ja. Så de hadde et problem med fargen, rett og slett. Ja. Men det var vel kanskje sånn også, da Solo kom, jeg innbilde meg at det var på 50-tallet, så hadde de nettopp det der problemet der, at de sa, faen, er det... Altså, nå har vi ørevoks, det gult, snør gult, urin gult. Skal vi satse på denne fargen? Ja. Ja, det gjør vi. Vi tør det. Og går massivt inn med en markedsføringskampanje for å gjøre gult kult, og dermed da at ordtaket gult kult. Mm.
det man har tenkt noe lignende på cola-siden også. Brunt sunt, for eksempel. Brunt sunt. Sunt, ja. Ja. Men har du tenkt på det? Nå hopper jeg litt fra det gule tema. Ja. Men altså, cola ingenting. Nei. Ikke sant? Solo liksom apelsin, og Sprite liksom sitron og lime og sånn. Men cola, det bare det bare bare sånn, oi, nå har vi dette. Det har funnet opp fra ingenting. Jeg skjønner ikke hvorfor det ble brunt. Nei. Fordi at det består jo av sinnssykt mye veldig sterk syre. Det greit at du sier sinnssykt? Ja, for jeg sa ikke at megasykt. Nei, okay, så sinnssykt, kan jeg si sinnssykt? Ja, jeg gjør det. Ja, for det ikke noen diagnose jeg nå, sa jeg ikke diagnoseaktig, så da kan jeg vel si det. Det akkurat som jeg kan ikke si døft lenger. Nei, fordi? At jeg har skrevet et tegnspråkstykke. Ja. Og da lærer man seg at det heter tegnspråk, og det heter ikke-hørende, eller noe sånt nå. Man blir jo veldig sånn politisk korrekt med en gang man inne i et miljø. Altså hvis du kommer inn eller kommer ut fra en film på kino og har vært og sett en film så den var lite døv hørselshemmet jeg måtte si det da. Nei for det nei. Den var lite handicappet på altså døv ikke handicappet. Handicappet jo helt feil. Altså men døve ikke handicappet? Ingen handicappet hvis de ikke har cappet av handen. men nå, jeg vil veldig gjerne tilbake til brus og til fargene og sånt. Men brunt sunt. men kan døve, altså kan døve. Døve, var det skulle vi gi til brun? Nei, jeg kommer tilbake til det. Oh, ja. Men, det en liten omvei. Men kan døve parkere på handicap-parkering? Du som har jobbet med døve nå. Jeg tror... vet ingenting om dette. Nei, det vet jeg faktisk ingenting om. For de kan kjøre, og de kan parkere, og de ser hvor de parkerer. Det ingen grunn til at de skal få ha den handicap men det veldig liten. Jeg har snakket med en del av de som står på handicap-parkering, og noen av de synes jeg ikke burde... Ikke fortjener det. Nei. En ting at det selvfølgelig skal de som ikke kommer seg derfra til dit, eller noe sånt, få stå der. Men Dette er innlegg i en debatt som jeg... Ja, er det ikke det? Jo, jeg tror det en debatt som jeg ikke har så lyst til å være med i. Ikke start den debatten Nei, jeg gjør ikke det. Okay. Så jeg nærmest kommer brunt sunt, rett og slett at jeg ikke skjønner hvorfor den brun. Nei, jeg skjønner heller ikke det. Men jeg skjønner heller... Det jeg ikke skjønner hva som skjer når man drikker enten solo eller urin. Ikke glem urin, Du drikker solo eller drikker cola. Eller lørevoks som utvannet, for eksempel med litt brus. Ja, for eksempel. Eller rødvin, eller altså en eller annen... Rødvin? Ja, du drikker et eller annet som har farge i seg. Ja. Og så skal du tisse etterpå. Ja. Da alt gult, eller lyst. Ikke sant? Det gjennomsiktig. Hvor blir da fargen? Er det et eget... Det altså fargefilter inni blæra. Ja. Ikke i blæra. Når man dør, så har man veldig sånn en mørkt filter. Skjønner du hva jeg mener? Som må renses. Ja, det er ikke noe vits å rense det. Og ikke det? Nei, for når du dør, så... Ja, det er jo ikke noe filter der, det det som mitt poeng, da. Men, men hvor blir da fargen? Det det eneste jeg lurer på. Den går til et annet avdeling, en annen avdeling. Så du mener, altså den går til... Stort sett det store røret som går gjennom hele mennesket. Ja. Og ender opp bak der. Brunt sunt. Ja. Så du mener at all... Cola-farken blir absorbert av tarmen for ikke være med ut i tissen. Wow. Ja, fikk jeg svar på det. Gjorde det? Ja, du hadde ikke spurt om det engang. Så flott. Har vi flere spørsmål? Der, ja. Mann, uten hår, faktisk... Men med hår, men han har bare tatt det bort. Fint. Og jeg kan bare si en ting, og det at det gøy å se folk, altså relativt unge folk som har barbert altså alt håret. Det både, jeg føler at det et hån mot oss som faktisk ikke har noen mulighet. Jeg synes ikke det litt trist. Men du ser jo at han har samme hårfeste som oss. Ja, det sant. Han har bare tatt og maskert det. Oss? Altså, er vi helt like? Det ikke så langt unna, skjønner du. Hvor gammel du? Jeg bare 42, hvor gammel du? Jeg akkurat nesten dobbelt så gammel du, altså 84 år. 84, ja. Okay. Men vi skal til denne mannen. Hva heter du? Ja, jeg heter Carl Fredrik. Carl Fredrik, det var ikke noe lettere enn mitt navn. Nei. Og så har du en dialekt som hjelper meg litt, for den fra vestsiden av Norge. Det fra Bergen. Stemmer. Ok, men du virker hyggelig likevel. Hva jobber du med? Jeg jobber i ambulansen.
I ambulansen I Oslo? Ja, ja. Så flott. Hva det du synes vanskelig med jobben din? Nei, det jo det meste da. Jeg jobber som, jeg også student på Universitetet I Oslo. Ja. På medisin der. Så ja. Vi lurer litt på det med kjønnskvotering. Ja. Hvordan man skal få flere gutter inn på universitetet. Sånn som det at problemet for eksempel på tannlegestudiet og medisinstudiet. Okay. Jeg tenker jo, en måte å få flere gutter inn på universitetene vel å reklamere med at det veldig mye damer der. Ja. Jeg kan jo være, det første start her det mye damer, her det mange til hver, hvis man ja. Kan, ikke, altså... Ikke dempe de, akkurat den delen av det. Ja, ja. Ja men her også, her har de fleste muligheter til å, altså jeg skal ikke på seg noe, ikke det, men det større sjanse for å finne kjærligheten, den store kjærligheten. På universitetet, ja, hvis man mann. Det det man har som reklam for andre arbeidsplasser? Det det som fungerer? De burde, altså sykepleieutdanningen burde jo ha, altså skryte av det. Jeg synes det en bra ting å skryte av. Ja, at på sykepleierne der det veldig mye damer, ja. Og de der allerede, så de slipper å lete. Ja. Det synes jeg ville vært et slagord. Ja. Her det damer allerede, du slipper å lete. Tror du at det rimer? Synes du at det rimer? Her det damer allerede, du slipper å lete, og så, jo. Ja. Ja, det sånn norsk hiphop-rim. Nei, ja, det rimer det, det bare å si det. Ja. Si det litt fort. Annen rekrutteringsting, har du tenkt på noe selv? Har du tenkt på... Få en gutte? Ja. Ja, nei, det liksom ikke det som fokus på meg, da. Det blir jo studie. Ja. Og det ganske interessant studie også, da. For at jeg vil jo tro at på medisin det nå så sinnssykt mye damer at det trengs litt flere mannlige studenter for å bli leger. Men det et problem? Nei, det ikke noe problem med masse dameleger. Nei. Det bare at den gamle konvensjonen om at legen sjefen blir plutselig at damen sjefen. Ja, og da ødelegger den vitsen blant annet. Ja. Som ja, legen sa at det var greit. Ja, han kan ikke være min mor. Altså, kan skjønne det. Ja. Jeg trenger ikke å forklare den. Ja. Ja, vi sa legen, det var en dame. Å ja, dame var lege, ja. Men altså, hele vokabularet... Men hvordan ble du motivert? Altså, for jeg merker, jeg har jo ikke noe høyere utdanning. Jeg har ikke gått på universitet. Det virker sånn. Tusen takk. Så mye som du kan. Ja, og jeg ekstremt kunnskapsrik. Ja. Ja, ja, ja. Nei, men altså, for jeg fant ikke noe motivasjon til å gå, ta noe høyere utdanning I det hele tatt. Jeg var bare innstilt på at jeg skulle drive med medisin, for det virket så kult. Ja. For du synes... Gult kult, var det jeg bare løp etter den fargen. Har du tenkt å bli ambulansjåfør for the rest of your life, eller har du lyst til å bli noe annet? Nei, det blir, sånn som det ser ut nå, så blir det vel akutt medisin. Ja, så rett og slett på legesiden. Ja. Har du tenkt å forandre noe på utseendet ditt da? Nei, skjegg uten hår, det litt sånn gjennomtenkt. Det... Ja. Så det må ikke være for langt skjegg heller. Nei, for du skal dekke det til. Nei, altså hvis man har for langt skjegg, så blir man uten hår og dritstort skjegg, så tror de bare du har snudd opp ned. Ja, og da... Ja, men da kan man jo bare snakke til pasienten, ligger jo stort sett den veien. Hei, hei. Det ser ut som jeg helt vanlig, men jeg har rett og slett ikke noe hår på hodet. Hva? Ja, nå skal du sove, vennen min. Og så får de en veldig rar drøm, jeg helt sikker på. Men du har dette skjegget, du har ikke hatt det hele livet, naturlig nok. Men har du prøvd å ta deg skjegget? Altså hatt skjegg og så tatt av? Ja. Har du hake? Nei. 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 Haken forsvinner. Har du prøvd å ta deg skjegget? Ja. Ja. Spør om jeg har hake. Nei, jeg ser jo delvis at du har hake også. Litt. Men det får mye mindre hake. Men der skulle du sett min bror. Han eier ikke hake, han. Åja. Nei, hake han. Åja. Og det ler du av, ja. Det er bare å google. Tore uten skjegg. Det kjempegøy. Ja, hvis jeg har en litt dårlig dag, noe jeg jo sjelden har, ja. Så googler jeg Tore uten skjegg. Fantastisk. Da blir jeg glad. Så det sagt. Mm. Flott. Flere spørsmål? Her, jente med langt hår. Hei, hei. Hei, hei. Hva det du heter for noen ting? Jeg heter Marte. Marte, hva driver du med? Jeg studerer. Hva da? Fred og konflikt. Fred og konflikt. Hva lurer du på?
Ja, jeg og noen venninner, vi var ute I går, og jeg som 20-åring har hatt det kjempegreit I dag, men min venninne som ble... Fortsetter du med spørsmålet? Ja, hun har opplevd vært veldig bakfull. Så spørsmålet mitt Har du et sånt tegn? Ja, nå kommer det. Hvorfor det sånn at jo eldre man blir, jo mer bakfull blir man? Ja. Var det samme med eldre folk I går? Ja, og jeg har det veldig fint I dag, men det har ikke mine eldre venner. De veldig bakfulle. Du 20, og din ene var 22, og hun var mer bakfull. Ja. Det forskjell. Mine eldre venner, ja. Ja. Men det kan være fordi at du som 20 år, kanskje ikke har drukket nok, du vet det. Jo da. Ja, dette ren forskning, du vet det. Så hvor mye eldre enn deg var disse gamle folka som du var ute med? 3, 4, 5. Og så var over 25? Ja, noen var det. Var alle menn? Blanding av menn og damer. Var det mennene som ble... Blandingsrad, altså både menn og kvinner. Det var transvennene mine. Ja. Mm. Var Ble mennene mer bakfulle, mener du? Det derfor de ikke der på den raden dere sitter? Nei. Fordi at damer blir jo fortere fulle og litt mer bakfulle stort sett enn menn, fordi at menn mye større. Jeg trodde du skulle si kvinner blir ofte mer bakfulle menn på grunn av fettet. Nei. Altså at kvinner har mer fett. Eller det er så kontroversielt å si. Men jeg har jo mer fett. Ja, ja. Men det først og fremst... Fett, det fett overalt. De jo polstret, altså. Men det er ikke for det. Det stort sett fordi at menn har bare mer masse. Ja, ok. Så det flere steder å gjemme under alkoholen. Ja. Gjemme under alkoholen. Og det mer hva skal jeg si, omsetning av stoffer I en mannekropp. Stort sett da, fordi at de større. Men altså, det jo noe I det hun sier at... for jeg kunne jo drikke som en svamp da jeg var 18, og ikke å dra på skolen dagen etter. Ja. Men nå er det sånn at jeg tar meg et glass rødvin, og på slutten av det glasset, så begynner jeg å få vondt I hodet. Da begynner jeg å bli fyllesjuk allerede, og da må jeg gi meg. Og da begynner jeg å proppe den rødvinen og skal ta vare på den og sånn. Det bare rot. Ja, og jo eldre man blir, jo mer må man passe på at man ikke drikker for mye. Da, for jo mer usjarmerende og ugøyalt blir det at man danser på bordet uten klær. Jeg skulle jo ønske at jeg var religiøs, for da kunne jeg bare sagt det Satan som straffer meg. Eller, det det Gud som straffer meg, ikke Satan. Det Gud som straffer meg fordi jeg fyllesjuk. Og eller, her var det noe religiøst jeg ikke fikk tak I. Nei, jeg regner med alt som som gjøres vondt mot religiøse, altså det Gud som straffer dem for et eller annet. Det var Satan, ja. Satan straffer ikke. Nei, Satan sier hei, hva må slippe å være fyllesjuk resten av livet, hvis du selger sjelen inn I meg? Så brenner du I helvete, da. Men sier jeg fikk så helvetes vondt I hodet, jeg fikk så Satans vondt I hodet. Jeg sier ikke jeg fikk så Jesus vondt I hodet. Nei. Så det noe feil I religiøst der på en eller annen måte? Ja, det noe feil det. Ja. Ja. Men hvorfor blir vennene I gåsøgne fullere og mer bakfull enn henne? Jeg tror det en eneste grunn, og det at de har drukket mye mer enn deg, vennen din. Og at du har en sånn liten nett kropp som vet akkurat hvor mye du skal drikke, og kommer deg hjem I tide, og ikke med på tull etterpå. Tull? Hva det for noe? Nei, det derfor det ikke noen gutter her I dag. Ja. Flere spørsmål? Dame med briller, en av oss. Hei, hva heter du for noen ting? Hei, jeg heter Kaja. Kaja, lett å huske, sier jeg til alle. Hva driver du med, Kaja? Jeg studerer. Hva da? Informasjonssystemer. Hva det? Jeg har også tatt DB0, som var datamaskinbehandling 0. Nei, informasjonssikkerhet og innovasjon og masse spennende greier. Informasjonssikkerhet? Ja. Altså, det sånn, det dere som sender ut sånne pressemeldinger om at nå må du ta en bitteliten sånn post-it-lapp foran kamera på Mac-en din, så at ikke noen skal se deg? Driver du med noe av sånt? Nei, men det kan gå I den retningen. Ikke sant? Ja. Bør man sette en bitteliten post-it-lapp foran kamera på Mac-en? Ja. Men hva problemet, har jeg lurt på, hvis jeg sitter der da, foran Mac-en, og så det noen som hacker seg inn og bruker kamera og filmer meg, hvis jeg sitter der.
Hvorfor det? Det jo litt kjipt hvis de går inn på kameraet ditt når du holder på med noe som du kanskje ikke vil at andre skal se at du holder på med. Hva da? Sitter og skriver. For eksempel se på porno. Ja, men hvis folk har glede av det, å se på... Hvis noen... Altså, hvis du har kunnskapen å hacke deg inn på en Mac for å se at jeg sitter og surfer på porno, da mener jeg, da skal du ha den gleden, det skal du få. Det tilbyr jeg gratis. Altså, hvis det noen hacker her, hack dere inn. Vet du hva, jeg skal ta vekk den post-it-lappen, og så skal dere få lov til å kose dere så mye dere vil. Det bare å hacke seg inn. Men da ser du jo bare det vanlige bildet av deg som sitter og har tastaturet. Ja, sånn, eller... Sånn. Så jeg skjønner ikke problemet, altså, den post-it-lappen. Men hva var det du lurte på? Dette var vi lurte på ting. Jeg lurte på hva som gjør at ulike mennesker har ulikt volum på kroppslyder. Ja. Hvorfor ler noen høyere enn andre? Hvorfor nyser noen høyere enn andre? Ah, jeg vet hvorfor noen ler høyere enn andre. Ja. Det er fordi de er mer interessante enn andre. De er viktigere enn andre, derfor ler de høyere. Det er jo oppmerksomhetsbehov. Altså tenker jeg at det å le veldig høyt. Du tenker ikke som trenger å le så høyt. Nei. Ingenting er så gøy. Det er alt for stort med en gang. Det er alt for stort. Ja, eller bare. Er ikke det for mye også? Jo, men det er i hvert fall kortere, så det er noe. Er det for mye? Det er for ondt. Ja, det er det. Men det må jo ha noe med stil å gjøre, da. Ikke sant? Hvordan ler du da? Høyt. Ja, du ler høyt. Men får du kritikk for latteren din, så har du fått høre det noen gang? At, ikke nødvendigvis, men jeg lurer liksom på, er det en sånn genetisk greie? For det er både min lillesøster som sitter der, og ja, mamma. Da ble hun outet, ja. Hei, hei. Hun bråker det er liksom hele familien ler høyt og nyser ja. Høyt, og da er det sånn, er det en genetisk greie? Ja, du tenker det er sånn som med bikkjer, at noen bjeffer veldig høyt, og noen lar være? Ja. Hva? Alle ler jo litt høyt. Men du har sikkert en familielatter som er støyete, da. Ja. Folk som ler ekte høyt, synes jeg er veldig gøy. Men de som ler ekte, eller uekte høyt, det er ikke noe gøy. Men jeg kommer fra en familie... Det er masete. Ja, det er veldig masete. Ja. Jeg kommer fra en familie der min far, han har aldri ledd spesielt høyt. Men så jeg husker bare en gang da jeg var liten, så sitter han og spiser peanøtter og drikker drinker i stua, mens jeg har lagt meg. Og så hører jeg bare sånn... Og da tenkte jeg, å herregud, nå dæver han. Ja. Så jeg løper opp, men da hørte jeg han le for første gang. Det var da han så på allo, allo. Og da lo han høyt. Han prøvde å liksom kvele latteren. Men har dere en sånn familieting, så dere kveler lattere? Dere ler ikke fryktelig høyt, dere, heller? Nei, sønnene ler ikke så høyt, men jeg kan si at det var morsomt. Ja. Ja, jeg trenger ikke å le. Jeg kan si det var gøy alt. Ja. Det var morsomt. Absolutt, og mener det, altså. Mm. Ja, men jeg tror det er litt sånn at noen bjeffer sånn, og noen ler sånn, og noen ler sånn, og noen ler ikke. Ok. Kan vi bruke det til noe? Ja, jeg tror det. Ja. Det betyr at vi skal på en veldig vakker måte bøye oss dypt for publikum. Du snakker deg gjennom alt dette? Nei, jeg skal gjøre det på denne måten her. Tusen takk for oss.